Her er en forklaring på hvordan du melder deg inn elektronisk som medlem i Oslo Bokseklubb. Det første du kan gjøre, er å gå til osloboksklubb.no. Her finner du innmelding. Under innmelding finner du en link hvor du kan registrere deg. Her kommer du til Norges Bokseforbunds medlemsportal. Fagsystemet deres. Her trykker du på 'bli medlem'. Klubb. Da velger du Oslo Bokseklubb. Under grupper. Her har vi mange forskjellige grupper. Her er det viktig at du velger riktig gruppe. Den gruppa du velger, bestemmer hva du skal betale i kontingent. Bokseskole er for de som er under 18 år. Mosjonisten, det er for de som er over 18 år. Mosjonisten er jo dyrere enn bokseskolen. Damer med klippekort, de velger fitnessdamen, mens herrer med klippekort, de velger klippekort herrer, osv. Fornavn og etternavn på den som skal bli medlem i Oslo Bokseklubb. Så skal det registreres en e-postadresse. Her er det viktig å skrive riktig e-postadresse. For Oslo Bokseklubb, de sender betalingsinformasjonen til denne e-postadressen. Så for de som trener på bokseskolen, så kan det jo ofte være at man skal legge inn e-mailadressen til enten moren eller faren. Kjønn på den som skal bli medlem. Når den som skal bli medlem, er født. Så er det adressen. Adresse to trenger du ikke å tenke på. By trenger du heller ikke å tenke på, for det kommer automatisk når du har tastet inn postnummeret. Og så er det mobilnummer. Så trykker du på 'send inn'. Når søknaden om medlemskap er sendt inn, så vil det sendes en e-post til den e-postadressen som ble registrert under innmeldinga. Dette kan noen ganger ta noen dager før du får den e-posten. Det vil si at du ikke får øyeblikkelig svar. Det holder med å registrere medlemmet én gang. Så når du har kommet til dette bildet her, så er du foreløpig ferdig med det du har gjort.